Det er jo en flott fjellkommune dette, og har 2000 innbyggere. De har den kjente lakselva Gaula, som har sitt opphav I fjellet her, og som renner ut I Trondheimsfjorden. Laksesesongen startet I går. Rørosbanen går gjennom kommunen, og så har de en sidedal som heter Hessdalen, som kjent for veldig spesielle fenomen der de har sett masse UFO-er. Men det jo litt for fint vær for UFO-er I dag. Her folket på plass på toppen. Det bare tre biler, så de fleste har gått opp. Vi må legge ut fine billetter da, som de har tatt på hashtag fly med oss på Instagram. En trivelig gjeng fra Holtålen kommune. Det noen I bar overkropp også, så det kan ikke være så veldig kaldt oppe på bringen I dag. Sytten på 1000 meter over havet. Dette blir en varm dag. Det kan bli en varm dag dette. Når det 17 grader på 1000 meter over havet klokka 3 på ettermiddagen, da blir det varmt I dag. Jeg dundrer meg over det sånn at jeg kan se det også I 360-kamera. Det var en flott gjeng på Bringen. Vi skal videre til nord på Fjellhotell, der det flere fra Holtålen samlet. Det jo en svær fjellkommune dette.
her skal det hete Aunegrenna, det vi går mot. Vi bak Bring, sør for, eller øst for Bringen. På vei mot Gauldalen. Ja, da det jo der vi skal. Ja, der skal det være et av punktene våre, der. Den heter Nordpå. Ja, Nordpå Fjellstue I Aunegrenna heter stedet. Kanskje før, men dette Aunegrenda. Dette sideelv til Gauldalen neste da. Og Gaula, det der det laksefiske nå. Men her det jo en del av de flotte, bærekraftige samfunnene her oppe I Holtålen, og det Aunegrenda. Og her finnes også et koselig hotell som heter Nordpå Fjellstugu. Eller nå på Fjellhotell. Har du sett det? Det der? Nei. Jo, der det. Det må jo være der. Det var jo veldig flott. Wow. Der skal det være en gjeng. Aunegrenda. Her sier de at de serverer kortreist og lokalprodusert mat for de rike fjellbeitene rundt omkring her. Lammekjøttet får hotellet fra nabogaren, som blir drevet mange år I landslagstrener I skiskytting og TV2s OL-ekspertkommentator Kjell Ove Oftedal. Her det I bygd med historisk sus. Den svenske general Armfelt og hans karolinere gikk på en tragedie her I 1718. De skulle på retrett til Sverige, men frøs ihjel. 3000 svenske soldater frøs ihjel oppe på fjellet. Ikke bra. Her vi nå på fjellstua, der lager de et hjerte. Det unger ifra oppvekstsenteret, Haltdalen oppvekstsenter, og for et fjellhotell. Det må jeg si. Ja, det hørte hun fra Endre. Jeg må ta en par runder på dette fine fjellhotellet, altså. Et stort, fint, rødt hjerte for Aunegrenda og for Holtålen kommune, og ikke minst for dette fantastisk flotte fjellhotellet. Her jeg sikker på det går an å trives. Ja, dette Gauldalen ligger på andre siden av Haugen, tror jeg. Jeg lurer på om dette ei sideelv. Her kan du komme og bo og ette lammet til Oftedalen. Det jo ikke verst. For vi her, og du ser ut som elva går der.
Men hadde du koordinat på det der laksefiskerne, eller, Erika? Det mellom her og vår neste ballong, som heter Killingdal? Nå ble det litt mye skids. Der har vi Aunegrenda. Ja, ja. Alle har to jobber. Alle må ha to jobber. Ja, vi skal til også noe som heter Killingdal Gruver. Men det var jo noe laksefisker en plass. Men det vel over I selve Gaula, ikke det? Dette en del av Gaula elva da. Men jeg trodde hovedelva lå på andre siden av dalen. Mot Ja, men renn inn. Ja, da får vi gå ned der og se. Og der det vi skal Killingstad fjellstue, ikke sant? Og der var det laksefisker I nærheten også. Vi på vei mot den? Ja. Den grei. Vi skal over fjelltoppen I hvert fall da. Og da jeg tenkte at dette var en sielv og at vi skal over til selve Gaula, der laksefisket begynte I går.
De laksefiskerne som jeg kjente, han jo helt nede ved Lundamo, det jo nede ved Melhus. Ja, jeg tenkte de fisker jo ikke laks her oppe så langt oppe.